Kjære alle sammen, riktig godt nyttår. Jeg kan vanskelig tenke meg en bedre måte å starte året på enn å være her på NHOs årskonferanse. Jeg husker veldig godt første gang jeg var her. Det var tidlig på 1990-tallet. Da var jeg nybakt nærings- og energiminister, som det het den gangen. Og det var den gangen Kalle Glad var sjef i NHO. Yngve Haagensen var sjef i LO, og min sjef, Gro Harlem Brundtland, hadde forklart meg nøye at hvis jeg bare passet på at Kalle og Yngve var enige, så ville det gå bra. Lett nervøs passet jeg på det, og sammen fikk vi gjort ganske mye. Det er vel det som da kalles den norske modellen. En av de tingene vi fikk til, det var en storstilt omstillingspakke for Sør-Varanger. Fordi der hadde staten ved generalforsamlingen i AS Syd-Varanger meg, det var mer orden den gangen, nedlagt hele verket og gruva. Og da kom det mye statlige penger for å finne alternative arbeidsplasser. Og hovedelementet i den pakka, det var en massiv satsing på handel, på investeringer over den nyåpnede grensen i nord med Russland. Det var en helt annen tid. Det var en tid preget av optimisme. Berlinmuren hadde falt. Den kalde krigen var over. Demokrati og frihet spredte seg over hele Europa. Og vi hadde en usvikelig tro på globalisering, frihandel og vekst. I dag er jeg igjen tilbake på NHOs årskonferanse, og igjen er det en helt annen tid. Det rives ikke lenger murer, det bygges nye stengsler. Det rustes ikke lenger ned, det rustes opp. Og avspenning er erstattet med høyspenning og ny krig. Autoritære krefter er på frammarsj, og demokratiet er på vikende front. Globaliseringen er på retur. Det sterkeste uttrykket for denne farligere verden er president Putins brutale krig mot Ukraina. Mange vil være overrasket over brutaliteten, men det er ingen grunn til å være overrasket over at det ble krig. Fordi dette er fortellingen, historien om en lenge varslet krig. Den inngår i et mønster der vi har sett makthaverne i Moskva bruke militær makt over mange år for å nå sine politiske mål. Brutaliteten i Grozny, invasjonen av Georgia, bombingen i Aleppo, og husk, krigen i Ukraina startet ikke i februar i fjor. Den startet våren 2014. Og det var ikke bare det at det inngår i et mønster som gjorde at vi ikke var overrasket. Det var også fordi i NATO så hadde vi presis konkret etterretning om styrkeoppbyggingen, om planene og intensjonene. Og vi gjorde noe vi vanligvis ikke gjør i NATO. Vi delte den etterretningen med mediene, med offentligheten, advarte i måneder før invasjonen. Og vi gjorde et kraftfullt diplomatisk og politisk arbeid for å forhindre krigen. Det var møter i Brussel bare januar i fjor for å hindre den invasjonen med russerne. President Putin valgte likevel å gå videre og gikk til angrep. Da han gjorde det, var vi forberedt. Helt siden 2014 har vi gjennomført den største omstillingen av vår forsvarsallianse siden kalde krigens slutt. Med nye styrker i øst, med høyere beredskap, med nye forsvarsdomener som cyber,
med økte forsvarsinvesteringer, og nå også med Sverige og Finland på full fart inn I NATO. Så vi var I stand til, når angrepet skjedde, og I løpet av noen timer aktivere våre nye forsvarsplaner og utplassere ytterligere styrker I øst. Ikke for å provosere fram en konflikt med Russland, men for å forhindre at krigen I Ukraina blir noe som uendelig mye verre enn storkrig mellom Russland og NATO I Europa. Og det gjør vi ved å ha mer militært nærvær, for på den måten å fjerne et hvert rom for tvil, for misforståelser I Moskva, om NATOs evne og vilje til å forsvare et hvert NATO-land. Et sterkt forsvar trygger freden. Det vi har sett at krigen varer ved, og det vi også har sett at NATO-land har gitt støtte militært til Ukraina et omfang som knapt noen var I stand til å forutse før krigen startet. Norge gir også betydelig støtte. Det blir verdsatt og lagt merke til. Det viktig å støtte Ukraina. Fordi hvis president Putin vinner I Ukraina, så det en tragedie for ukrainerne. Men det også farlig for oss. Fordi da beskjeden til han og til andre autoritære ledere rundt omkring I verden, at hvis de bruker militær makt, så oppnår de det de vil. Derfor det I vår sikkerhetsinteresse å støtte Ukraina. Det blir ikke fred dersom undertrykkelse og tyranni vinner over frihet og demokrati. Kriger I sin natur uforutsigbare. Ingen vet hvordan denne krigen kommer til å slutte. Mest sannsynlig kommer det til å ende ved et forhandlingsbord, slik de fleste kriger gjør. Men det vi vet, at hva Ukraina kan oppnå I de forhandlingene, helt avhengig av styrken på slagmarken. Så realiteten at dersom vi ønsker en fredelig, fremforhandlet løsning, der Ukraina fortsatt kan være en selvstendig, demokratisk nasjon I Europa, da må vi støtte Ukraina nå. Våpen veien til fred. Det et paradoks, men det brutale realiteten vi nå ser I Europa. Vi vet også at uavhengig av hvordan denne krigen ender, så sikkerhetssituasjonen I Europa, og det gjelder også for Norge, vi en del av Europa, varig endret. Fordi regimet I Moskva ønsker et annet Europa, et Europa der de kan kontrollere naboland, og der de frykter demokrati og frihet. Og det plasserer dem I konflikt med oss. Ukrainske styrker har påført russiske styrker store tap. Men det vi samtidig ser, at russerne har mobilisert mye nye soldater, rundt 200 000 mann. At de har vist en stor vilje til å tåle tap og lidelse. At de nå gjør et stort arbeid for å skaffe mer ammunisjon, mer materiell. Og mest av alt har vi ingen indikasjon på at president Putin har endret sine planer og sine mål I Ukraina. Så det farlig å undervurdere Russland. Og derfor har jeg tre lærdommer jeg mener vi allerede kan trekke av krigen I Ukraina. Den første lærdommen at vi må investere mer I forsvar. Det har vært NATOs budskap lenge.
Og det har dere hørt meg snakke om mange ganger før. Men nå mener jeg det ikke kan være noen tvil om nødvendigheten av å investere I vår sikkerhet. Vi trenger mer soldater, vi trenger bedre trente soldater, vi trenger mer utstyr, vi trenger mer ammunisjon. Alt det koster penger. Det andre budskapet, andre lærdommen, at det farlig å gjøre seg avhengig av autoritære regimer. Det ikke lenge siden mange mente at det å kjøpe gass fra Russland utelukkende var et kommersielt spørsmål. Virkeligheten at det et politisk spørsmål. Det handler om vår sikkerhet. Butikk også politikk. Og da må vi ikke gjøre den samme feilen overfor andre autoritære regimer. Ikke minst Kina. Vi kan ikke gjøre oss så avhengig av enkeltråvarer, produkter fra dem, at vi blir sårbare. Vi må hindre at vi eksporterer teknologi til dem som de etterpå bruker til å true oss. Og vi må sikre kontroll over vår infrastruktur, alt fra havner og flyplasser til 5G-nettverk. Det ingen som mener at vi ikke skal handle med Kina. Men det som viktig at vi gjør det på måter som ikke undergraver vår sikkerhet. Og det et felles ansvar. Myndighetene fastsetter rammer og regler, og bedriften har et ansvar for å være aktsomme. Det kan ikke være sånn at alle lønnsomme prosjekter gjennomføres bare fordi de lønnsomme. Og det kan ikke være slik at kortsiktige økonomiske interesser settes foran grunnleggende nasjonale interesser. Det der ofte sagt at krig for alvorlig for å overlates til generalene. Og det jeg helt enig I. Men på samme måte næringsvirksomhet for alvorlig til å overlates til næringslivsledere. Fordi det slik at de økonomiske beslutningene, når vi handler med for eksempel autoritære regimer, har betydning for vår sikkerhet, og de høye gassprisene I Europa I dag det beste beviset på det. Og det kommer fra en mann som har brukt store deler av sitt politiske liv til å slåss for EØS-avtaler, frihandelsavtaler og globalisering. Og jeg fortsatt for det, men det altså noe med å skjønne at den uhemmede troen på at et hvert lønnsomt prosjekt skal gjennomføres, det kan bringe oss veldig farlige steder som blir brakt med gassimporten fra Russland. Den tredje lærdommen at autoritære regimer finner sammen. Få dager før invasjonen så møttes president Putin og president Xi I Beijing. De underskrev en felles erklæring om grenseløst partnerskap. Russland og Kina opererer mer sammen. Kina for første gang støttet Russlands krav om ingen nye NATO-medlemmer. Og Kina har ikke fordømt invasjonen. Vi ser at Russland bygger ut sine bånd med land som Iran, våpenimport, med Nordkorea. Alt dette forskjellige land og forskjellige regimer. Men de har en ting felles. Og det at de ikke deler våre verdier. De ønsker en annen verdensorden. Og de på frammarsj. Dette en farligere verden. Og da det desto viktigere at vi som tror på demokrati og på frihet står sammen. Ikke fordi vi alltid har rett, eller fordi vi aldri gjør feil, eller fordi vi alltid enige, men fordi vi tror på noen grunnleggende felles verdier om demokrati, frihet, ytringsfrihet og mangfold. Og fordi når vi står sammen, så vi så veldig mye sterkere. Samlet så representerer NATO 50% av verdens økonomiske makt, 50% av verdens militære makt, halve jorda på en måte. Så hvis vi står sammen, så vi trygge både I forsvaret for freden og I forsvaret for demokratiet.
Og det betyr at hvis vi passer på NATO, så vil NATO passe på oss alle sammen. Takk for oppmerksomheten.